Jeg heter Ørjan Johannessen, og jeg er Head Chef Advisor på Hotell Norge. Det å jobbe på et hotell har gitt meg stor bredde, og har utviklet meg enormt mye. Jeg har alltid hatt en veldig stor interesse for mat og dessert, så for meg så var det veldig enkelt valg. Det jeg elsker med dette faget er kreativiteten, de fantastiske råvarene, og det å skape store øyeblikk på gjesten gjennom mat. Det er helt utrolig hvor mye kunnskap jeg har fått på veldig kort tid av å være lærling her. Jeg vil virkelig anbefale alle som har en interesse innenfor matlaging i å søke i hotellbransjen. Men alt i alt handler det om gleden til å få mat til å smake godt.